sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og nå er Mamma Norway Twins med. Ja, og som dere ser så har Mamma Norway Twins vært et sted hvor det er litt varmere enn her med oss. Du er en litt annen farge. Jo. Det er lyset. I dag så skal vi svare på noen spørsmål i en høsttag. Det er jo nå blitt høsten, det regner annenhver dag, og det blåser, og det er litt sånn nærmere 10 grader enn 20. Og det første spørsmålet er, har du noen planer for høsten? Jeg synes jeg du skal svare på. Jeg har noen store planer egentlig. Om en liten stund så er høstplanene mine det at jeg skal gifte meg. Og så skal jeg på en liten reise da sammen med mannen min. Hjelp. Mannen din, ja. Mannen min, ja. Så det er mine planer for høsten. Jeg har ikke lagt så mange andre da. Mine planer for høsten er at jeg skal være forlover i bryllupet ditt. Og jeg er brudens mor, så jeg har heller ikke tenkt så mye på... Mine høstplaner er jo brukt opp. Jeg har jo vært i Spania, så jeg har ikke noen sånne veldig store planer, men det skjer en del. Det går an å si det at mamma blir jo også 60 i begynnelsen av november, sånn at det også er jo en plan. Det må jo feire bursdagen din på en eller annen måte. Jeg vet ikke om det er en plan eller noen som kommer automatisk. Men planer om å feire. Ja, i februar. Nei, men altså, vi må jo feire og... Ja, det skal bli damelag muligens i februar, ja. Ja, men vi må ta en familiegreie. Ja, men dere skal være med på damelaget. Ja, ja, men vi må ta en familiegreie likevel i november når du faktisk har bursdag. Ja, det hadde vært hyggelig, ja. En god middag hos ektepar. Holdt jeg på å si vi bort. Nei, favoritt høstprogram på TV? Serier, og jo, jeg har jo det, og det har jeg begynt allerede, og det er Jakten på kjærligheten. Det er så koselig. Jeg vet ikke om jeg har noen favorittprogram på høsten. Når jeg tenker det spørsmålet her, så tenker jeg sånn, på TV, da er det jo sånn ting du faktisk ser på TV, ikke streamer, liksom. Da tror jeg ikke jeg har noe. Jeg har jo fysisk TV, jeg har bare ikke TV-kanaler, så jeg har ikke noen TV-program jeg ser på TV. Altså mamma, du svarer på den da, ikke vi. Hva er din favoritt høstrett? Fårikål. Nå skulle det bli sagt på en gang. Ja. Fårikål. Eller sånn generelt sånne kjøttgryter. Lapskaus. Ja. Grønnsakssuppe. Eller grønnsakssuppe og lapskaus. Ja, eller en linsegryte eller noe sånt. Nei, ikke lapskaus. Nei. Fårikål, ja. Hint. Ja. Jeg har masse fårikålkjøtt i fryseren som jeg har kjøtt på tilbud. Ja. Så det blir fårikål en gang. Hva er ditt aller beste høstminne? Oi. Altså, spør meg om noen uker, så skal jeg svare deg. Ja. Høstminne, jeg vet liksom ikke om jeg har noen... Jeg fridde de fette på høsten. Jeg vet at skolestart var ikke noe... Flytta inn på høsten. Ja, så mye mine gode minner med Petter. Det beste høstminnet jeg har nå... Det er jo fra den uka vi var i Spania nå. Ja, vi fikk vite at Maria skulle ha Aurora i november, så det er jo på høsten i fjor. Det er jo et godt minne. Når man gikk på skolen og så fikk høstferie, det er gode minner. Det var alltid fint, for høstferien kom så fort etter skolestart. Ja, det hadde ikke noe annet i uken. Nei, så det er også, det kan jo jeg huske. Men noe sånn veldig utover det, kan jeg ikke... Vi er veldig mye på sånn høstmarked og sånn da. Ja, det er alltid koselig. Balk er veldig fint hvis du har barn. Ja, for det er dyr og sånn. Alt det greiene der, men for oss så er det kalbær som er best. Ja. Hvordan og hvor skal du feire Halloween? Vi feirer vel ikke Halloween? Måten vi feirer Halloween på er jo å lage Halloween-videoer i oktober, men vi feirer jo ikke nødvendigvis Halloween. Og i år så tror jeg ikke vi rekker det, rett og slett. Det er for mye som skjer. Hvor mange ganger kan jeg nevne at jeg skal gifte meg i løpet av denne videoen? 31. oktober. 31. oktober, ja, men da er du godt gift. Jo, men jeg har nødt til å komme til deg fra Riga. Nei, altså, jeg feirer ikke Halloween, fordi etter at jeg flytter hit, så er det ingen som kommer. Gjør dere det i barnehagen? Nei, vi har ikke noe sånn Halloween. Men dere har karneval i februar? Ja. Vi sier som farmor, vi feirer ikke Halloween, vi. Nevn fire ting du elsker ved høsten. Været, at det blir kaldere, at juletingene kommer i butikken. Og at jeg kan ta fram gensere. Jeg synes det er flott med alle fargene. Det å kunne ta på seg tjukke genser og tjukke klær. Ja. Vær. Jo, jeg er enig med vær også. Jeg kan jo si det. Mm-hmm. Været, og så... Telys og tenne lys om kvelden. Ja. At det blir kaldere. Maten. Fargene. Og tedrikking. For det gjør jeg bare når jeg falt ut det. Nevn tre ting du ikke elsker ved høsten. At det nærmer seg vinteren. At høsten ligger før vinteren. Det synes jeg er kjipt, for jeg liker ikke vinteren. Det nærmer seg snø. Den blir nærmer seg vinteren. Ja, når snøen sånn, ja. Det er vanskelig å si noe man ikke liker, liksom.
vi er så vant til dette med årstider, ja. Vi er så vant til at sånn skal det være. Jeg tror ikke... Jeg tror rett og slett det bare er det at det nærmer seg vinter. Det vet jeg, hva det er. Og det er det er at det er mørkt om morgenen. Det blir fort mørkt, og kvelden, den der mørke, det er... Dagen føles veldig kort. Ja, og det er sånn, men det mørke kommer, den er litt, den kjenner jeg på litt, at det blir litt sånn, men... Jobber man 8-4, liksom, så kommer du på jobb når det mørkt, og så drar du når det mørkt, så det liksom, du ser jo ikke dagslys om det, Rennikal. Favoritt høstduft? Snakker vi duftlys? Ja, så bare lukt du liker å ha rundt, altså det kan være duften av fårikål, liksom. Ja, okay, ja den er jeg med på, men jeg synes jo like godt det lukter godt ute, ja. Ja, lukta som er når det nettopp har regnet skikkelig, og den regnlukta som kommer, den er fin. Det å gå i skogen på høsten og kjenne hvis det er litt rått og hvis det er litt sånn, det synes jeg er fint. Det er det de skulle lage til duftlys på skog. Ja. Shopper du på Black Friday? Noen ganger ja, men det er mest fordi at det er kjekt å kjøpe julegaver og sånn. Jeg går aldri ut i butikkene på Black Friday, i hvert fall ikke sånn som bruker Vestby og sånn. Det er jo tusenvis av mennesker. Men jeg handler vel mer på nettet. Ja, det også. Ja. Ja, det er jo veldig mange av nettbutikkene som har disse tilbudene. Som regel i Norge så har de Black Friday, og vi ikke bare Black Friday. Ja. Så det blir litt sånn nettshopping, men det er dagen etter Thanksgiving, så det er i slutten av november. Det er som Guru sier, at jeg handler julegaver, og passer på at hvis det er bra tilbud til det, så er det det som regel jeg kjøper. Og så mandagen etter Black Friday er vel Cyber Monday, så da også har man veldig gode tilbud på nettet. Men det er jo tilknytning til USA, ikke sant? Ja. For i USA så er det som regel Black Friday, det er butikkene som har tilbud, og så kommer ikke nettbutikkene før på mandagen. Men her i Norge så er vi jo litt lederes når det gjelder akkurat det der, så... Nei, for jeg har ikke vært noe sånn spesielt på det. Nei. Har du noen hobbyer nå i høst? Annet enn YouTube? Vi pusler jo. Vi har jo alltid puslet. Vi har jo to Disney-puslespill vi ikke har puslet, som jeg kjøpte meg før sommeren. Ja, nettopp. Puslespill! Tror du må bli etter bryllupet ditt? Vi kan begynne å planlegge sånn i november, tenker jeg. Sånn i november så begynner vi puslet. Ja, når alt er over og alt er ferdig med det, så tenker jeg vi kan gjøre det. Varm eplesider eller kakao? Kakao. Med kanskje marshmallows eller to? Jeg liker jo så vidt kald eplesider, sånn eplemost. Jeg synes det blir for sterk smak på det, så eplesider, det er nei. Det siste spørsmålet. Hva er den beste høstmoten? Skjerf. Og luer. Tjukke gensere. Ja. Og øggs. Ja, og så tights med øggs. Vet vi, altså er det på moten i år? Hvem vet? Det er min favoritt høstmote, det er sånn jeg går. Og så litt sånn store gensere, som går litt sånn ned på halvet på låret. Ok, i sommer så har jo trenden vært at du får bare kjøpt halve t-skjorter. Butikkene har spart stoffet. Ja, ja, ja. Det er umulig. Å finne en genser som går til under navnet, liksom. Ja, nei, det skjønner jeg ikke. Men nå i høst, da skal det være lange, håper jeg. Ja. Orker ikke mer korte t-skjorter nå. Lange gensere og store skjerf. Ja. Og luer for den som kan bruke det. Du kler jo veldig godt luer. Ja, Pia kler lue, jeg kler... Jo, da, det gjør du. Ikke så godt som Pia. Nei. Nei, jeg er enig. Så kan man kle en lue, da. Du er fin igjen. Ja, altså, ja, jeg klarer ikke å forklare hva og hvorfor. Du gjør det bare. Det er akkurat som noen klær hatter. Ja, men du klær hatter også, vet du. Hatter og lurer. Og når jeg har på meg lue, så ser det ut som noen har tredd en kondom på et egg. Jeg vet ikke hva det er. Nei, du også. Klær du også. Da kjøper du feil lue, for du har luer som sitter veldig tett inn til hodet, men du har jo også disse ballongluene, som jeg liker å kalle det. Jeg er veldig glad i pingvinlua mi, som jeg fikk tilsendt av den. Det vet jeg ikke, for du skrev aldri under hvem vi fikk den. Den har du gått med tykt og tynt. Den er så godt brukt, og jeg kommer til å bruke den i år også. Gifte dame kan gå med pingvinlue. Gifte dame kan gjøre hva du vil. Ja. Nå er det over. Det er greit. Nå kan du det. Det var høsttag-spørsmålet. Har dere lyst til å svare på noen, så skriv en kommentar under her. Tusen takk til mamma som hadde lyst til å være med. Og så sier vi ses senere. Ha det!